Jeg er så heldig at jeg er blitt invitert til å komme hit og forelese om medvirkningsarbeid i praksis. Og det er et dilemma. Jeg burde ha jobbet på helt andre måter. Jeg burde virkelig ha anerkjent at de som har kunnskap og kompetanse om medvirkning, det er jo dere. Og så kunne vi fått opp de erfaringene ved å stille dere spørsmål og organisert opp en læringsprosess. Sånn ville jeg jobbet, hadde vi hatt litt mer tid. Hele det med medvirkningsarbeidet som jeg skal snakke litt om, handler nettopp om den anerkjennende måten å møte andre på. Det handler om dialogene, det handler om å ta inn over seg hva som er viktig. Men jeg var da bedt om å holde en forelesning i to økker. Jeg skal prøve å komme med praktiske eksempler. Jeg kommer til å prate en del, koble til teori, stoppe av og til, for at vi får summa litt og hekla dere litt på. Litt om meg selv først. Jeg er knyttet til Nordnorsk kompetansesenter og bor i Tønsberg. Det er jo fantastisk. Så vi har forbindelseslider via mange kanaler. Jeg er utdannet sosiolog, jobber blant annet på høyskolen. Vært leder for kompetansesenter der, helsefremmende arbeid, forebyggende arbeid. Er en praktiker. Jeg jobber mye sammen med barn og unge ute i virksomhetene der de lever livene sine. Jeg er fortsatt en praktiker, men jeg er veldig interessert i teori. Jeg skriver en del og har rett en del av erfaringene og nye teorier på dette feltet. Så kommer litt tilbake til det. Så først litt om det jeg tenker jeg skal prate litt om. Det første utgangspunktet skal bare være litt der. Altså, man snakker om medvirkning, det er veldig lett å tenke seg teknikker og metoder. Medvirkning har verdi i seg selv. Det er jo livet. Hvordan tenke seg et liv uten at jeg blir sett, uten at noen lytter til meg, uten at jeg er et fellesskap. Et sånt liv er i hvert fall ikke særlig godt å leve. Og medvirkning handler om å ha innflytelse, og handler om å bli sett og bli hørt. Men så er det noe rart i vårt samfunn, for det skjer også en oppdeling av livet i en måte å være på som gjør at den naturlige kommunikasjonen og kontakten noen ganger blir avbrutt, som gjør at de relasjonene som burde vært naturlige i ungdoms liv ikke er til stede. Og da handler det om hvordan kan vi bygge disse relasjonene igjen. Hvordan tar vi innover det som er viktig for barn og unge? Og hvordan kan vi bruke den kunnskapen? Men i det første og det viktigste er medvirkning har verdi i seg selv. Medvirkning er jo livet. Så hvorfor skal det være en metode for det? Men jeg tror vi trenger noen verktøy, fordi det er ikke sånn at livet fungerer kanskje sånn som vi ønsker oss å holde. Og så skal jeg prøve å si til dere litt om at min erfaring er jobbet med det praktisk i 15 år. I veldig mange forskjellige virksomheter, fra barnevern, skoler, jeg har vært innom fengsel, psykiatri. Jobber nå med brukermedvirkning i forhold til rusavhengige, konferanser, sammen med politikere. Hvordan gjør vi det på en respektfull måte? Hvordan åpner opp ørene til oss som skal lære noe av andre som har en annen livssituasjon? Det finnes et veldig viktig kunnskapsgrunnlag som jeg tror det er mye å hente ved å aktivisere. Altså ikke bare gå til blinde, men at det er en viktig erfarings- og en tilnærmingsmåte. Så jeg bruker begrepet at dette vil være kompetansebasert. Og hva legger jeg begrepet kompetansebasert? Jeg tror den viktigste kompetanseelementen er verdi. Altså det at man selv har den grunnleggende holdningen av at alle mennesker er verdifulle, og at det er noe jeg kan lære av dem. At alle er flotte, at alle har ressurser. Noen ganger når vi møter mennesker så er det, som er i vanskelige situasjoner, så kan det være litt vanskelig å se. Problemet er ikke hos det mennesket, men problemet er hos meg som ikke ser det. Og det er på en måte et grunnleggende utgangspunkt, og det er en grunnleggende verdi å ville se etter. Og være villig til å prøve å leite på det som er flott hos andre. Jeg sier ikke at det er lett, men hvis ikke den viljen og verdien er til stede, så kan du bruke alle de teknikker du vil, og du kommer ikke videre. Så det er verdibasert. Det andre er at du også trenger kunnskap. Vi trenger kunnskap å jobbe med læringsprosesser, medvirkningsprosesser, som gjør at vi kanskje ser ting som vi kanskje ikke har sett tidligere. At vi kan lage arenaer som er gode for å være på for mennesker som kanskje ikke har det samme utgangspunkt på oss selv. Vi trenger kunnskap, og vi trenger ferdigheter for å få det til. Kunnskap og ferdigheter, det kan vi raskt tegne oss. Verdier er kanskje litt mer krevende i noen sammenheng. Og så skal jeg prøve også å si at å jobbe myndiggjørende og medvirkningsbasert, hvor målet er på en måte å gi myndighet, lage livsbetingelser som gjør at andre som kanskje er i en annen situasjon enn oss selv, får det bedre, er prosessuell jobbing. Det handler om å utvide det rom over tid. Det handler om tålmodighet å slå deg. Men det som er en viktig erfaring fra meg, når jeg kommer litt mer tilbake til deg, at du trenger faktisk et bilde, hvordan er det vi jobber da over tid i møte med andre på en sånn måte at vi utvider handlingsrommet. Det er en rekkefølge måte vi gjør tingene på. Så hvordan begynner vi, og hvordan fortsetter vi, og hva er fasen av skrittene i en sånn myndiggjørende, en empowerment-basert måte å jobbe med medvirkning på?
Hva sier forskning om det? Så er veldig mange opptatt av metoder. Det finnes en rekke verktøy og metoder som kan hjelpe oss i praktisk arbeid. Men de må henge sammen med verdier, og de må henge sammen i en større, på en større måte. Da. Og så vil jeg si noe om nyere forskning, i hvert fall på det feltet jeg selv jobber med, som kan si noe om hvorfor er det en viss arbeidsmåte kan fungere, og hva erfaringen er. Så vil jeg avslutte litt av dette, kanskje noe av det viktigste av min erfaring er, ja, når vi begynner å spørre ungdom om det som er viktig i livet deres, og vi oppdager ting som de har av forbedringsforslag, så må jo organisasjonene være villige til å forandre seg. Når jeg jobber i skole for eksempel, og vi spør elevene hva som er viktig for å skulle lære eller være til stede på skolen, de har en rekke forslag, og så bringes det inn til organisasjonen, og så vil de si organisasjonen, nei, men det går ikke, det får vi ikke til, sånn kan vi ikke ha det, det er vi som bestemmer. Og da har vi et kjempedilemma. Og hele utgangspunktet mitt da, altså skal du virkelig spørre andre og be om råd, så må det også være evne til å lære den andre enden. Og det er ikke bare enkeltpersoner som må lære, det må være organisasjoner som må lære. Skolen må lære, helsemyndigheten må lære, kompetansemiljøene må lære. Og veldig mange av organisasjonene jeg jobber sammen med, jeg jobber mye med skoler, jeg er skolemann selv. Jeg trener mange skoleledere og skoleorganisasjoner. Og selv om vi jobber mye med læring, så er det veldig mye måter å jobbe med undervisning. Det er å fortelle andre. Så hvordan kan vi lage prosesser hvor vi som voksne også jobber med vår egen læring av hverandre og av barna? Det er også en skål. Så hvis ikke vi får til det, så blir også noe av den kunnskapen vi henter når vi jobber med barn og unge, den blir liggende på gata. Vi får ikke integrert den, ting blir det samme. Så derfor må du på en måte ha alle aspektene. Det er noe av utgangspunktet mitt, det er medvirkning som virker. Det er mange ting som sannsynligvis må være på plass. Så det er bakgrunnen. Ok. Så før jeg begynner, så får du 2 minutter. Pep talk, kan det komme noe godt ut av dette? Er det det du er nysgjerrig på? Dette har vi hørt før, eller? Altså, hvor er dere hen? Er det dere tenker dere inn på før jeg begynner? Hvor er dere? Medvirkning, hva har vi erfaringer? Hva tenker dere? 2 minutter, fra at denne sitter siden. Kom igjen litt av. Litt der. Men det første utgangspunktet mitt er å begynne litt med, det er dette med verdier, og det handler om alt starter med oss selv. Altså, har vi virkelig tro på at det andre kan tilføre oss noe? Har vi store nok ører? Bruker vi verktøy som gjør at de andre får lov til å presentere sine erfaringer på den måten som er naturlig for dem, eller skal det være naturlig for oss? Jeg leste for noen år siden en bok som ble veldig mye inntrykk for meg. Det var en som heter Chambers, han skrev Who's Reality? Putting the last first. Hvem sin virkelighetsforståelse skal legges til grunn for utvikling av tjenestene? Vår eller deres? Hvem er vi til for? Og hvis barn og ungdom skal på en måte presentere sin virkelighetsforståelse, på hvilken måte skal de gjøre det? Skal de gå på møter? Skal de lage en utredning?
Hva deres naturlige måte å presentere sine erfaringer på? Vi som har makt og vi som har vår kultur, vi, det veldig naturlig, derfor moraliserer over det. Vi inviterer barn og unge, og det blir naturlig at de må gjøre det litt på vår måte. Men han sier kanskje vi må snudde på huet, at vi må gjøre det på deres måte. At det vi som har trenet oss til å være på deres arena og ta ut deres språk. Da har de kanskje en mulighet til å formidle sine erfaringer. Fordi det den naturlige måten å gjøre det på. Men med en gang vi begynner å stille barns spørsmål og ungdoms spørsmål om, om deres naturlige måter å gjøre tingene på, så nærmer vi oss en det blir mer nærme seg etnografiske måter. Altså, på små barn så handler det for eksempel om det med tegninger, det med bilder, det med leken, legoklossene. Altså, det de naturlige måtene å kommunisere på som naturlig for dem. Og det neste spørsmålet hvordan lager vi arena for det? Hvordan kan vi få dette, ta det innover oss? Jeg skal bare gi deg noen små eksempler på det. Men det første erfaringen min med å jobbe på den måten, det var jeg jobbet hos fylkesmannen, fylkeslegen, og jobbet med forebygging av skolelykker og ulykker. Og det gjerne et fagperspektiv på ulykker. Medisinfolkene har laget en god terminologi om hva en ulykke er. Og med en gang vi har den forestillingen av ulykker her, så bruker vi de perspektivene å se etter på en måte den ulykken, og vi oppdager ulykken i vårt fagperspektiv. Det jeg var veldig opptatt av i det forebyggende arbeidet, var å si, er det noe vi mister når vi ikke på en måte har et barneperspektiv på ulykker? Er det sikkert at det fagperspektivet fanger de viktige tingene? Kanskje er det andre dimensjoner som er viktig. Og for å få til det, så måtte vi fristille meg litt fra fagspråket. Og så prøvde jeg utgangspunktet i språk og barn, unge selv har. Så gikk jeg gjennom her på en skole, alt som var i ulike løpet av en 10-årsperiode, og intervjuet barn, med barnetegninger, jeg skal ikke si så mye om det, men leken, tilnærming til barns erfaringer. Jeg kunne sagt veldig mye hva jeg lærte om det, og det var vanvittig mye. Jeg synes jeg ble klok, og det var krevende, men det var fantastisk morsomt. Men blant annet, en av de tingene jeg jobbet mye med var tegninger. Satte barn til å tegne om sine situasjoner. Dette er ikke noe nytt med folk, det er en måte, integrert måte å jobbe på. Men poenget deres forestillinger om skolen. Vi jobber også om deres forestillinger om den gode skolen og den dårlige skolen. Og her er et lite gruppearbeid. Det som er interessant da, når jeg jobbet med de minste barna, var når de tegnet skolen sin, eller de kunne sitte med legoklosser, eller hva vi hadde av oppgaver, så la jeg merke til at når de snakket om sine beste skoleminner, så var det en skole uten skole. Ja, hva var det da? Og det var ingen skole i klasserommet i bygningene, de var bare ute. Skolen var borte. Og så når jeg gikk til de større barna, så begynte skolen å se ut. Altså skolen fikk form, men den fikk en annen form enn det som på en måte arkitektene har. Den ble mer i form av litt sånn romantisk med stier og tårn, og det var noen vann der, og de hadde noen drømmer om hvordan en sånn vakker skole kunne se ut. Her er et lite bilde av det, om stilene. Disse elevene som hadde jobbet med disse perspektivene, de hadde tatt for seg, de kunne velge oppgavene selv, da. De snakket om den verste skolen. Ja, og så lavet de bildet av den verste skolen, og oppi her så hadde de snakket om den her, så at rektor og det er i form av heks da. Så fortalte de at de hadde gjort noe gærent, så var det å gå opp denne lange veien her. Ja, hva skjedde oppe på toppen her, spørte jeg, da var det et tupp i banken, så hadde de svaret rett ut. Så var det ikke ut. Poenget var det samme, og jeg kunne sagt mye om det, vi laget samlet barns forestillinger, og så laget vi foreldremøter, og det kalte vi forundringsmøter. Hvor vi laget utstillinger, hvor barn stod på stasjoner, og de fortalte om sin tid opplevelser av hvordan det var å være på skole. Så samtaler vi med barna. Det ble en annen type samtale. Det ble en annen type relasjon. Det ble andre typer opplevelser. Og så samlet vi bare sånn kort, også bare etnografiske setningene, uttalelsene fra barn, og bare sorterte dem for å få noen bilder og inntrykk. Vi snakket om den strengeste skolen som ikke er lekeplass. Barna må være inne i friminuttet og passe klokka. Det er mange som har flekket mot læreren. Bak fengselsvidere er rektors kontor, klasserommet er som et fengsel. Noen forestilling. Her må man jobbe hele tiden, selv om man er syk, sa en av barna. Besteskolen, ute i skolegården, bibliotek. Her kan vi ha med dyra på skolen, og en av ungene sa vi har dyra på skolen, og så har skolen ansatt en dyrepasser, for det blir jo viktig, for de må ta vare på dyra mens vi lærer. Matrom, skolen et slott, klasserommet fine farger. Bare legg merke til ting i hjemmekoselighet. Bak mange av disse uttalene så er det dype viktige ting, som vi kan begynne å undre oss over. Hvorfor sier de det? Hvorfor er dette viktig? Hva skal til for å ha det godt? Peis da. Et pinste klasserom, der sitter læreren og lærer. Og jeg sier ikke sånn, å ja, nå skal vi gjøre skolen sånn da, vi skal ikke ha klasserommet hele greiene. Det er ikke det jeg sier, bare være nysgjerrig på hva barn tenker. Og se hva det kan sette oss på som er viktig for barn for å ha det godt. Hva ligger bak her? Hvordan kan vi bruke de meningene?
Og det handler om at voksne på forundringsmøter, på jakt etter å oppdage hvordan det å være barn. Og barn har noen andre perspektiv, noen andre tanker. Og hva vil det sette oss på sporet av? Det er det jeg prøver å si så langt. Vi jobber med utekontakten, eksempelvis i Arendal, som igjen har jobbet. Hvordan det å være ungdom som bruker utekontaktene? Hvordan skal vi få tak i deres erfaringer? De utstyrte det med engangskamera, de fotograferte, laget møter, laget fram bildene og reflekterte over det som var viktig i deres liv, sett med deres øyne. Og en av ungdommene tok bildet av døra inn til utekontakten i Arendal. Jeg håper at det ikke er en gul lapp, for det stod av og til på døra, at det noen som har tid til meg. En annen ungdom sa, dette mitt andre hjem. Så kan vi forske på, det var spennende. De bruker etnografiske metoder, altså prøver virkelig å komme på sporet av hva er de viktige tingene sett med deres ståsted. Og bare gå inn i det, lytte til det, være der. Og erfaringen med igjen, altså det å jobbe på denne måten, det handler veldig mye også om å endre språket. Skifte ut fagspråket, bruke hverdagsspråket, bruke fortellingene, ta imot sansene, slippe inn følelsene, ta ting innover seg. Og det er hele poenget med å bruke etnografiske metoder. Vi tar ting innover oss, det berører oss. Når ting blir tall, når ting blir statistikk, når det blir fagspråk, så er det veldig enkelt å stenge det ute. Hvis vi virkelig vil bli berørt, hvis vi virkelig vil lære, så må vi slippe til sansene. Derfor er det så viktig å på en måte formidle ting på kanskje en litt annen måte. Fra barnehagesektoren i Vestfold, hvor vi jobbet med kvalitetsutvikling, og sa barnehagene er jo gode, og de beste øyeblikkene, hvis vi klarer å fange dem og lære av de beste øyeblikkene, så kan vi lage et system for kvalitetsutvikling, bare lære det som er velfungerende. Da kjørte jeg ansvar for et kvalitetsutviklingsprogram i 250 i barnehagen. Og det vi utrustet dem med, det var gode ører, øyne og evne til å registrere når barnehagene fungerte på sitt beste. Her var det for barnehager som jobbet veldig mye. Når er det vi har de store øresmilene? Altså når er det finner de flydefulle øyeblikkene? Så gjorde vi fotografering, så samlet de inn eksempler, og så reflekterte de. Her er et lite eksempel. Dette er morsomhet da. Hvis jeg ser det. Han er Emil. Og hele poenget er at det skjer også noe med de voksne, når vi på en måte reflekterer over erfaringer og bruker et annet språk her innover oss. Det er at det åpner opp noen andre dører, åpner noen andre kanaler innenfor læring. Men hele poenget med det er utgangspunktet, ja, men kommer det noe ut av det? Det er morsomt, kommer det noe ut av det? Et lite eksempel fra det med barnehagene, hvor de jobbet med kvalitetsutvikling, det var hele poenget, kvalitetsutvikling, ved å begynne å undersøke, ta innover seg hvordan det å være barn, finne opp i de situasjonene som har preget vitalitet, prøve å skjønne hva det var som skapte dem, og dermed også bruke den kunnskapen til barnehageutvikling. En av barnehagene i Larvik som hadde jobbet mye med det, de har en mamma som er journalist, og hun fortalte, en periode her på høsten jeg hadde barnet mitt her, så da jeg merket det var ganske mye slitne til barnehagen, så jeg måtte hente barna, de var litt sånn, de var litt slitne til voksne på slutten av dagen. Som litt sånn, da. Jeg skjønte det, det er slitsomt å være i barnehage. Særlig på slutten av dagen. Respekt for det. Men så da jeg merket en annen ting her, hvor ute på vårparten kom jeg til barna, så var det liksom et annet blikk i øya til de ansatte, og det var litt sånn at de måtte bare bort og fortelle noe. For de hadde vært på tur sammen med barna, og på den tur sammen med barna så hadde det og det skjedd, og det måtte de bare fortelle. Og så stusset denne mannen og sier, hva i all verden har skjedd her, for det var litt sånn, men nå er det den, hva har skjedd? Så forteller en av de ansatte at det de jobber med, det er kvalitetsutviklingsprogram. Og det kvalitetsutviklingsprogrammet, det handler om å forske på når barna har det godt. Det var det eneste jeg hadde gjort. Men det hadde skjedd masse læring i barnehagen på bakgrunn av de erfaringene. Og det hadde skapt vitalitet og glede, og det skapte store forandringer. Så sier denne mannen, oi, det var fantastisk, er det bare dere som holder på med det? Det er alle barnehagene i Larvik her, alle barnehagene i Larvik holder på med det. Så laget denne mammaen en reportasje om frydefulle øyeblikk, for hun erfarte at dette er jo viktig, det gjør noe for oss, og det gjør noe for barna våre. Noe av det viktigste for oss foreldre er å se at barna våre har det godt, og oppleve at det blir sett i hverdagen. Så går jeg et skritt videre. Nå nærmer jeg meg ungdommene da. Dette var litt om barna. Jeg har jobbet med helseetaten i Sandefjord kommune. Jeg jobbet med mange av de største videregående skolene i Norge. Dette er en av de store, 1700 elever. Jeg jobber med flere andre svære, jeg jobber med mye hvordan det å være barn og ungdom i hverdagen. Og jeg har vært også der med etnografiske metoder, finne ut hvordan ser hverdagen ut med barns øyne. Og det de erfarte da fra helseetatens side, det var at det var en del utstøtting, det var klikkdannelse, og det kjenner liksom, ja, motrus, depresjoner, fravær, ja, du vet om det. Så jeg ble involvert til å jobbe sammen med dem i forhold til å utvikle noen forebyggende programmer. Jeg begynte med å intervjue elevene.
Hvordan det å være leder? Jeg snakket at vi fikk særlig veldig flott informasjon fra en jente. 17 år, borte et år fra skolen. Og jeg forteller litt om hvordan elevene er når de grupperer hverandre. Hvordan klassemiljøet er. Dette såret. Være på innsida og være på utsida. Så oppdaget jeg veldig mye hvordan språket fungerer. Så sa jeg, i klassen min, vet du, på første benken så har vi han der nerden. Ja, ja, sier jeg. Hva er det med han da? Jo, han er sabla intelligent, altså han er ikke så sosial. Så når det friminutt, så sitter han innan som spiller på dataen, vet du, og vi andre går ut. Han er ok, vet du, han er litt der. Så sa jeg videre. Men bak han da, så sitter det noen av de noen gutter som er kule gutter. Det er ikke det at jeg tror at de er kule, sa. Men det er sånn at de prøver å kødde med læreren, og de vet aldri om nok er nok. Jaha, sa jeg. Men så alle andre gutter, altså, det er de gutter som jeg synes er kule, de også kan være med å kødde litt, og de på en måte kan være med på et spøk, men de vet om nok er nok. Ja, vel, sa jeg. Og flere da, sa, jo, så har vi de surruene, ja, hvem var det da? Det var de som på en måte kom for sent i timen og ikke visste hvor pulten var, og så tok det tid før de fant hvor de skulle sitte. Ja, vel. Flere da? Ja, det var fnisedokkene. Ja, hvem var det? Det var de som satt på vindusrekka. Og de var forelsket i kule gutta, ikke de kule gutta i husen som var tøffe, men de kule gutta som kødde med læreren. Så han gikk da med læreren, så begynte fristokken av det. Jaha. Flere da, da var de spacer-jentene. Ja, hvem var det da? Det var de der jentene som var lille fløtende gevante, vet du, som på en måte var der, men ikke var der, aldri sa noe. Jaha. Ok. Så var de lærerne. Så det var de lærerne som var kamerat og kom inn på mandags morgen og satt seg på kateter og sa, hvordan er det vært i helgen? Ja? Liksom, og prøvde liksom å bli kamerat med oss. Så sa han, det var ikke alle de lærere som var kamerat som var faglig flinke. Å nei. Men så hadde du noen lærere som både var kamerat og faglig flinke. Å. Og så hadde du en annen lærere som verken var kamerat eller faglig flinke. Og hele poenget mitt var at i den klassen der så fikk jeg en foreldreaksjon for å fjerne den læreren som verken var kul eller faglig flinke. Så kom jeg til forebyggingsgrepet. Og det var om, min erfaring var, elevenes måte å bruke språket på, å gi hverandre sine på en måte merkelapper og lærerne merkelapper, ble en del av det problemet som de selv er fanget av. Deres egne holdninger var en del av problemet. Og da kom jeg til utgangspunktet mitt. Hvordan kan vi jobbe forebyggende, hvor på en måte vi som har problemet også er en del av problemet? Det har noe med tenkesett, det har noe med holdninger. Så det da er utgangspunkt for et ganske stort forebyggende program som vi startet opp i 96 i Sandefjord. Hvor vi tenkte at vi må trene blant annet elevene i å bruke språk på en annen måte, i å møte hverandre på en annen måte. Verktøy vi brukte på det var dialogkonferanser. Det har holdt på med i veldig lang tid. Det er en metode for elevmedvirkning. Og skal du endre tenkesett, så kan ikke andre kommandere til deg. Du må på en måte oppdage at måten du prater på skaper problemer, at du velger kanskje andre måter å være på og jobbe på. Det krever involvering. Det krever deltakelse. Så bare et annet eksempel fra en annen videregående skole, for dette har jeg jobbet med praktiske veldig mange år. Der erfarte vi, når vi gikk inn og snakket med lærerne, jobbet med hele personalet, så sier de, det som skal til for å ha en god dag, det handler om å bli sett. Spør vi elevene. Det som handler om å ha det godt, handler om å bli sett. Og da er noe av poenget mitt. Begynn å legge oppmerksomhet, begynn å skape involveringsprosesser rundt det vi ønsker å få til. Fordi hvis det er det vi ønsker å få til, som er det viktige for oss, så handler det om anerkjennende måten å være på, der å si, ok, det er faktisk sånn at vi ikke alltid får til det vi ønsker oss, men det er sannsynligvis mye av det. Så skal vi få til mer av det, så må vi finne frem til de situasjonene hvor vi får til det vi ønsker oss. Så ønsker vi oss å bli sett, så la oss snakke om de situasjonene vi blir sett. Og hvis vi ønsker å få mer av det, så må vi involvere mange til å snakke om det. Så her jobber alle ansatte, alle elevene på en videregående skole i et forskningsprosjekt, hvor de ender opp i en stor konferanse ved å undersøke og snakke om de situasjonene vi ønsker mer av, og det handler om å bli sett. Og med en gang jeg begynner å snakke med en lærer og stille spørsmålet, du, hva er dine erfaringer da? Og jeg snakker om mine erfaringer, så bygges det relasjoner. Du får ideer, det skapes håp, og det utvikler ressurser. Så det er en måte å jobbe på som bidrar til å skape mer av det vi ønsker å få til, og det forutsetter involvering. Tilsvarende måte å jobbe også med rusforebyggende arbeid, dette er fra ungdomsskolen, hvor ungdommene trenes opp i disse medvirkningsbaserte metodene. Vi snakker om de situasjoner vi ønsker mer av på skolen i fritida, som gjør at vi får til de tingene som er viktige for oss. Og vi forsker på det, og ungdommene har fått opplæringer i verktøyene, i metodene for anerkjennende kommunikasjon og dialog.
Det veldig enkle prinsipper som styrer kommunikasjon. Her noen av metodene. De undersøker situasjoner der de, som gjør at de har det godt. Det kan handle sosiale arrangementer. Det står humor. Det handler om å bli brukt. Det handler om å bli venner. Og så gjør de en kartlegging av hvordan er det i vår klasse. Hvordan er det på vår skole. Streken her, hvis man kjenner litt løft eller skala spørsmål. Så forsker vi på hva er det som gjør at vi får til dette. Hva er det som gjør at vi får til dette. Så blir neste spørsmål. Hva er det som skal til å få til mer av dette? Visuelle metoder. Og så er noe av poenget er at i den type samtale hvor det er dialogen, hvor det er fortellinger, så skjer det noe annet i relasjonene. Her er forbruk av dialogkonferanse på en barnevernsinstitusjon. Jeg har ikke sagt mye om det. Vi trenet ungdommene først i arbeidsmåten. De var gruppeledere i samtalen med voksne. Og jeg hadde evalueringssamtalen med dette på, og så sier de, vet du hva? De voksne oppførte seg helt annerledes, jo. De er ikke sånn som de er på jobben, jo. Og det er noe med språket endrer seg, relasjonene endrer seg, og det betyr at andre erfaringer flyter fram, og det betyr at det også skjer noe i måten man møter hverandre på, og måten man jobber på. Fra en annen virksomhet, akkurat det samme. Dette er en ungdom jeg møtte jeg gang etter vi hadde en dialogkonferanse. Og da sier jeg, vet du hva, jeg var på den konferansen. Og vet du hva, jeg er egentlig sånn at jeg er stort sett bare negativ. Men denne dagen klarte jeg det ikke. Og hva var det denne dagen som gjorde at den ikke klarte det? Jo, det var spørsmålstillingene. Det var arbeidsmålene. Det var utelukkende positive spørsmål. Utelukkende samtaler om det som fungerte. Utelukkende samtaler om det de ønsket mer av. Så sier denne ungdommen, det er den beste dagen jeg har hatt. For å bli skikkelig forstått og involvert. Så sier noen av de ansatte. Ungdommen kom som kursdeltagere og gikk sånn og da. De følte seg som ansatte. Det skjer endringer, transformasjoner. Annen måte å jobbe på, annen måte å være på. Nå skal jeg avslutte med denne metodikken og vise på det samme eksempelet. Det er en virksomhet jeg har jobbet sammen med i 3-4 år. Og det er ungdommer i Buskerud som detter ut av videregående skole. Av en eller annen grunn. Noe kan være knyttet til rus, noe kan være knyttet til at de har lærevansker. Mange av dem er i barnevernstiltak. Mange av dem har et svært fravær, mye skulking på ungdomsskolen. Når disse ungdommene møtes og samles, så er det også sånn som de forteller om. Det skjer også en del utstøtningsmekanismer med det. Og det den skolen har gjort, virksomheten har gjort, er å trene disse ungdommene i å bli seg bevisst hvordan de bruker språket, hvordan de møter hverandre. De har brukt dialogkonferansemetodikken. Her har de jobbet med en metode som vi kaller tre, jeg kommer litt mer tilbake til den. Og her har de prøvd å finne frem til hvordan de skal jobbe med konflikthåndtering. Så forsker de på sine beste erfaringer på konflikthåndtering, alle de erfaringene ungdommene har. Så prøver de å finne ut hva som gjør at de har fått en god konflikthåndtering. Og så drømmer de om hvor godt det kan være å være på dem på skolen, når disse måtene å være på og jobbe om brer om seg. På denne skolen så var det blant annet flere av ungdommene som var åpent, eller i hvert fall sto frem som homofile. En av dem var transseksuell. Og du opplevde utstøtting, og du opplevde krenkelser. Så skiftet de perspektiv. Så snakket de om disse ungdommene. Hva skal til for at vi har det godt? Hva skal til for at du har det godt? Når du blir møtt på en god måte, når du får lov til å være deg selv, hvordan gjør det da? Når vi havner i konflikter, når vi andre er i situasjoner hvor det foregår mobbing, hvordan ønsker du at vi skal løse de konfliktene? Så forsket de på de erfaringene. Og så drømte de sammen om hvordan kommer det til å være oss når vi får til alt dette. Så står det her oppe. Alle kan være seg selv. Homofile kan vise sin legning. Så tenker jeg, fantastisk. Det er bare helt fantastisk. Og dette er ungdommer som har vært i alle disse konfliktene, som har et relativt lite toleransehemme i forhold til det å være forskjellig. Og det er gjennom involveringen og måten de har blitt involvert på, som har skapt disse holdningsendringene. Og det er bare helt eksepsjonelt, synes jeg, å oppleve og se det som skjer når de møtes på en helt annen måte. Her står det. Alle respekterer hverandre uansett utseende, opprinnelse og legning. Det er ikke noen voksne som sa, husk dere må møte alle med respekt. Måten å jobbe på her er bare å involvere ungdommene til å undersøke og lære av de situasjonene hvor ting er godt. Og sette situasjoner hvor de selv oppdager hva som gjør ting godt. Selv å drømme om hvor godt de kan få det. Det er deres egne erfaringer, og poenget er,
Når du selv oppdager det og setter ord på det, så øker sannsynligheten for at du oppdager sånn. Er det med? Så det en forskningsprosess som styrt og tilrettelagt. Ikke en opplæringsprosess hvor vi forteller og moraliserer, men vi involverer. Og når ungdommene selv blir gitt den tilliten og de oppdager det, så poenget mitt, endringer skjer veldig raskt. Ungdommene tar ansvar. De tar grep til utvikling av solidaritet. Den største utfordringen ikke ungdommene, den største utfordringen oss voksne. Evnen til å tørre å gjøre det her. Evnen til på en måte å stå i det lenge nok til at dette skjer. Ok, jeg skal gå litt videre og vise dere litt mer bak forskning som kan forklare hva det som gjør at dette her skjer. 2 minutter pep talk. Ja, det betyr, prate om hva du vil, der det sitter. Temaet medvirkning. Metoden var litt involvering, dialogkonferanse, hvis det har noe å si. 2 minutter pep talk, så går vi. Aksjonsforskningsmodell, altså en strategi for å få til endringer basert på medvirkning. Det en systematisk måte å jobbe på over tid. Ikke enkelt metode, ikke en time, ikke happeninger, men systematisk jobbing over tid. Det evnen til systematisk jobbing som nøkkelen her, koblet til verdier. Og hele tanken her at alle ungdommene har de forutsetningene som trengs for å få til det de ønsker seg. Det vår evne til å legge til rette for å utløse de ressursene som nøkkelen. Hos oss hindringene ligger, stort sett, min erfaring. Men det krevende, fordi når vi står oppe der og ikke ser det, så det vanskelig.
Og det krever ferdigheter, og det krever tålmodighet. Jeg skal gjøre meg å presentere prosessmodellen som jeg jobbet med i veldig mange år, praktisk, med ungdommer og i organisasjoner. Vi må jobbe med å utvikle et handlingsrom i disse organisasjonene som jobber med ungdommer. Så dette er en aksjonsforskningstradisjon basert på involvering. Involvering er grunnprinsippet, og hele målet er å få til å realisere ungdommens potensial. Det er ikke å korrigere avvik, det er å korrigere feil. Det er å realisere, utløse, skape blomstring, vitalitet, glede, engasjement, livet og nå mål. Så hvordan er det vi gjør det? Første utgangspunktet her handler om oss som voksne i møte med ungdom. Og handler om også å trene ungdom, og det handler om å bli bevisst. Hva er det vi skal sette fokus på? Hva er det viktige å jobbe med? I denne måten å tenke på, skal du utløse potensialet, så fokuserer du på det som fungerer godt. Og hvis du skal aktivisere ungdommens ressurser, så er det kunnskapen om det som er ungdommens ressurser, ligger i det velfungerende. Så skal vi ha tak i å myndiggjøre, så myndiggjør vi der ressursene sitter, og da må vi ha kunnskap om det som fungerer godt. Og hvis vi voksne på en måte ikke ser at ungdommene vi jobber med er velfungerende, så ser vi heller ikke, vi kan heller ikke hjelpe dem til rettelegge for å utløse de ressursene. Alt starter hos oss. Hva velger jeg å se etter? Og det er en trening hos de voksne å begynne å se ressurser hos ungdom i en klasse, eller på en skole, eller der det måtte være, når vi møter bare kaos eller slit eller motstander på kalde vanskeligst. Da er det krevende for oss. Og da må vi trene. Vi må trene på hvordan vi skal stå i sånne situasjoner og jobbe offensivt. Jeg skal forklare deg mer om hvordan vi gjør det. Det neste nivået da, når du har identifisert og sier all utvikling, myndiggjøring, begynner og starter med utgangspunkt i det som er velfungerende. Så må vi begynne å undersøke, og da involverer vi ungdommene i å undersøke og lære av når de selv er på sitt mest velfungerende. Bak det som er velfungerende, så ligger det kunnskap som hjelper oss å få til det velfungerende, det begrepet vi bruker da, styrker. Og der begynner vi voksne å bli litt ordløse, vet du. Vi har masse begreper og språk å snakke om hvorfor ting går så gærlig. Men med en gang vi skal begynne å snakke om hvorfor ting er velfungerende, så blir det litt svevende blikket. Jeg har i hvert fall vært der, og jeg møter mange virksomheter der som er der. Vi har blitt begrepsløse, litt språkløse. Vi trenger kunnskap og kunne snakke om hva det er som gjør ting velfungerende. Og det er den kunnskapen ungdommene inviteres til å aktivisere for å få til det de virkelig ønsker seg. I de virksomheter jeg jobber mye med nå, så sier de at vi er et sted som skal hjelpe ungdommene å realisere drømmene sine. Så jeg hører en av meg sagt, vi har vært før veldig mye virksomhet som har jobbet med realitetsorientere ungdom. Det betyr å ta fra dem drømmene sine. Og det vi har oppdaget nå er hvor viktig drømmene er. Og så erfarer vi også at det kan være veldig svær avstand mellom de drømmene ungdommene har og hvor de er nå. Og det utfordrer oss på vår tålmodighet å stå i den situasjonen. Så hvordan står vi i en sånn situasjon som virker veldig urealistisk over tid? Det å drømme utløser ressurser, jeg skal forklare hvorfor, det utløser masse ressurser som vi lett fratar ungdommene hvis ikke vi går inn i den type spørsmålstilling. Det neste nivået, det handler om, du må jo lage strukturer da, som gjør at ungdommens styrke kommer til uttrykk, og da kommer vi inn på organisasjonen også. Når for eksempel skolen er et sted som ikke klarer å se hvordan de skal bruke ungdommens talenter og forskjellighet på en kreativ måte til læring, så blir det standardiserte måter å være og lære på. Da hjelper det ikke om det er kunnskap om ungdommens styrke, når de drømmer om det som er ressursene deres, hvis ikke det er et sted de kan få brukt det. Og da er hele poenget mitt, du må jo lage strukturer som gjør at de ressursene på en måte kan blomstre i hverdagen. Så hvordan ser det ut da, der ungdommen er, der de får lov til å bruke seg selv, er på sitt beste. Og de setter preg på det. Det er sannsynligvis en annen måte å organisere det på, enn det det er nå. Og da må organisasjonen være villig til å lære og endre seg for å komme dit. Ellers så blokkerer vi for vekst og utvikling. Så handler det om å komme et sted hvor de har grep om livene sine på. De skjønner hva det er som gjør ting velfungerende. De er kompetente til å få ut sitt beste og være på sitt beste. Så denne måten å jobbe på bygger også kompetanse hos ungdommene. Bygger kompetanse for livsmestring. Det skal være veldig konkret. Det første jeg skal vise dere er et praktisk eksempel på hvordan man jobber i en skole. For å trene barn i denne måten å jobbe på. Myndiggjørende måter å være på for å skape endringer. Ikke fortelle dem hva de skal gjøre, men å involvere dem til å undersøke.
så kommer da, så poenget mitt, jeg har jobbet mye med disse tingene, forskningsmessig, teoretisk, i mange år. Kunnskapsgrunnlaget for de og teoriene ligger i denne boka. Anvendelsesområdet dine barn og unge ligger i annen bok som skal vise dere etterpå. Men det er et svært kunnskapsbasis som forklarer hvorfor dette sannsynligvis er noen viktige nøkler. Så la meg begynne på det praktiske eksempelet. En barneskole. Denne skolen har jeg vært så heldig av barna mine selv. Og jeg jobbet sammen med dem i 4 år. Og den første måten vi jobbet på, det skal jeg ikke si noe om, er at vi jobbet sammen med hele personalet. For å bygge opp en læringskultur, en anerkjennende læringskultur sammen med rektor. Og det handler sånn, skal du virkelig bygge en organisasjon som tar innover deg talentene til barna, forskjelligheten til barna, er åpen for involvering, så må de voksne være åpen for læring. Og det er min erfaring, hvis de voksne heller ikke blir anerkjent og sett, og er i en kultur hvor andre lærer på dem og andre er nysgjerrig av dem, så får de heller ikke den kulturen i møte med barna. Så det vi startet med der, det var å involvere alle de ansatte i å trene og jobbe med, og lære av det som er velfungerende i det voksne miljøet. Jobbet med dem i 3 år, det skal jeg ikke se noe om. Men i den prosessen så ringer rektor til meg og sier, vet du hva, nå sitter jeg med en av lærerne her. Så sier hun, nå har det skjedd noe i den ene klassen som er sånn at hun vet ikke om hun orker å fortsette som lærer lenger. Det er konflikter mellom barna. Foreldrene ringer, og de er misfornøyde med hvordan barna har det. Det er en del mobbetendenser, og det er utstøtting. Denne læreren er i ferd med å gå ut i full sykemelding. Så sier hun, som leder, så er det helt klart, sånn kan vi ikke ha det. Vi kan ikke tolerere sånne måter å være på, som blir krenkende utstående. Og så sa jeg videre. Det vi har lært, måten å møte dette på, kan vi gjøre på 2 måter. Enten kan vi gå inn og prøve å løse problemene, og så kan vi finne hvem som er skyld i problemet. Eller så sa han, vi kan jobbe på et annet nivå, vi kan stille spørsmålet. Vi vet at det er problematisk, men målet vårt er å få til det beste læringsmiljøet som tenkes kan. Og så har vi lært noe om, skal vi lage det beste læringsmiljøet som tenkes kan, så er kunnskapsgrunnlaget for det, det er et annet strek enn å jobbe med å løse problemer. Du må aktivisere noen andre kunnskapskilder. Det har vi lært. Så hvordan skal vi aktivisere disse kunnskapskildene i denne klassen når du putter imot? Så jeg jobbet sammen med klassen og foreldrene i over 1 år. Og da var poenget, for å få til det, så må vi begynne å involvere alle foreldrene og alle barna i å undersøke og snakke om disse velfungerende, opp i en situasjon hvor ting er slitsomt. Det høres rart ut. Så inviterte vi alle foreldrene til møtet, så sa rektor, vi skjønner det er problematisk, sånn kan vi ikke ha det. Vi ønsker å gjøre vårt beste. Men vi tror at for å få til det beste, så må vi skifte fokus fra å snakke om problemene til å snakke om det vi ønsker å få til, og hva som allerede er bra i en klasse som sliter. Så vi startet en forskningsprosess og involverte alle barna og alle foreldrene. Foreldrene sa ja, de ville være med. Og her er elevenes forskningsprosess, som jeg skal bare si litt om. Vi kalte det minnefangeprosjektet. Alle barna ble invitert til å begynne å forske på hva er det som allerede er bra i denne klassen her. Hva er det vi ønsker mer av? Hva er det som fungerer? Når har jeg det godt? Her har alle barna skrevet setninger om det som er velfungerende i en klasse som virkelig har mye problemer. Her, alle barna skriver sin setning. I 3A setter vi pris på. Og så begynte forskningsprosessen, og det handlet om at alle barna fikk utbytt minnebok, og så skulle de begynne å forske på når noe av det de ønsket seg her, skjedde. Og så skulle de skrive det i minneboka, og så hadde de ringsamtaler, og så leste de opp, og så drøftet de hva var det som gjorde at dette skjedde. Så sier læreren, allerede etter neste friminutt hvor vi hadde hatt disse samtalen, så begynte ting å endre seg. En av tingene som stod der var, alle skal jo være med å spille fotball, både gutter og jenter. Det har vært et svært konfliktområde. Og så var det sånn at det første friminuttet jeg snakket med, så kommer denne jenten og sier, vet du hva, frøken, alle har vært med å spille fotball. Ja, fantastisk. La oss snakke om hvorfor det skjedde. Så setter jeg opp en stjerne. Her er det 42 stjerner. Ting som har skjedd, ting som har hatt som barna oppdaget. Så sier hun, ting endret seg. Ting begynte å endre seg med en gang barna begynte å forske. Her skriver hun med minnebøkene sine. Så hadde vi seg minnebøkene hjem, foreldrene skrev, vi hadde på SFO, altså de forsket på det, ikke én dag, de forsket på det i 3 kvart år, på det velfungerende. Ikke hele tiden, men punktvis. Så det er minnebok. Så var det foreldremøter, hvor vi da altså oppsummerte fra forskningsprosessen. Barna fortalte fra sine bøker om de beste minnene. Minner de hadde fått hjemmefra, minner de hentet på skolen. Og så var det faktisk sånn, at foreldre som hadde fordommer mot andre sine barn, og tenkte at han og hun er ikke så bra, vi noen er sammen med.
begynte nå å høre noen historier fra barna om hvordan de oppførte seg hjemme på en måte som de ikke hadde tenkt var mulig at de barna gjorde. En av ungene kunne fortelle om den dagen mora var syk, og mora lå oppe på sånn og sånn og trengte hjelp, og denne ungen på en måte hadde strekt seg veldig langt for å hjelpe mora si, og mora skrev i minneboka tusen takk. Og dette var en mamma som mange tenkte at pappa, pappa. Så sitter vi andre og blir rørt og tenker, oi, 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 for en fantastisk gutt. Meningene endrer seg. Fortellingene endrer seg. Klassen endrer seg. Foreldrene endrer seg. Så skriver mammaen som var leder i FAU og sa, denne måten å jobbe på har vært viktig. Men de som trengte dette mest var kanskje de foreldre. Fordi vi prater med barna våre ved middagsbordet. Om ting som ikke fungerer. Om på en måte det de skal kritisere, sånn og sånn. Denne greia tar barna med seg hjem. Dette er med å forsterke. Vi må kanskje endre måten vi snakker sammen på. Med barna selv. Takk skal dere ha. Og det funka. Læreren var til stede. Og det handler om involvering, det handler om medvirkning, det handler ikke om moralisering, det handler om systematiske undersøkelser. Tilsvarende arbeidsmåten her ser vi tre igjen, fra en annen skole, hvor vi har veiledning og jobbet med ca. 70-80 skoler de siste tre årene. Veiledning av ledere, trening av personalet. I disse arbeidsmåtene hadde et veiledningsmøte på en skole hvor en lærer kommer og sier «Her har skjedd en vanvittig endring i klassen!» Samme forskningsprosessen. Mange elever som hadde spesper, mange elever som hadde diagnoser, får utsett klassen vanskelig med å integrere. Satte gang en forskningsprosess. Det barna satte pris på, rotårsakene til deres egne suksesser, drømmene om hvor godt det kunne gå, og så forsket de over tid. Så sier han «Det har skapt svære endringer i klassen». Så hadde de fester hver gang de da hentet inn en suksess. Så laget de fester, tegnet på en måte fruktene og hadde markeringer i klassen. Undersøkelser, fester, markeringer skaper sosiale endringer. Og det forutsetter medvirkning og involvering. Nå skal jeg avslutte. Vi trenger kanskje en pause. I en utgangspunkt fra en videregående skole som jeg jobbet med evaluering. Et prosjekt som gikk herfra til hit. Hvor jeg ba elevene beskrive motivasjon for å være på skolen og motivasjon for læring. Så ser dere merke her. Her er elevene på skolen fram til høstferien, og så snakker de om ja, ting ble, vi var, hadde høye forventninger fra ungdomsskolen, og så ble det veldig likt på skolen. Her skjer det noe magisk. Så er jeg veldig opptatt av hva det var som skjedde. Så intervjuet jeg noen jenter, noen elever som hadde gått til den klassen i det prosjektet, så sa de, vet du hva, når vi kom inn i den klassen, vet du. Og vi satt i ring og grei, og vi oppdaget av det lærerne. Vi både ble sett, og vi ble spurt, og det var en interesse for oss. Jeg begynte å få tru for meg selv. Og vet du hva, jeg måtte bare sprenge til mammaen min og fortelle. Så sa han til mammaen sin, vet du hva, jeg har gått 11 år på skolen. Det har vært 11 år med deg. Første dagen sola skinte, det var her. Og igjen tilbake til, hva er det som skjer? Hva er det som på en måte setter i gang disse prosessene? Så det kunne sagt mer om evalueringen, men poenget er noe som skjer i endringer i måten å være på. Og det er noe av poenget mitt tilbake til forskning. Når samtalene med barn, samtalene med voksne endrer fokus, og vi snakker om det som er bra, det som er velfungerende, om håp, om drømmer, om fremtid, så skjer det noe hos oss. Jeg som har forsket mye på det, Barbara Fredriksson, hun sier, noe av det første som skjer, eller det viktigste som skjer som setter igjen spiralene, er at det utløser positive følelser. Da sier jeg, positive følelser er hyggelig, men jeg sier, positive følelser er en ressurs for livsmestring. Så forklarer hun hvorfor. Og hun sier, når det skjer, når barn får positive følelser i hverdagen sin, så er det ikke bare sånn at det påvirker hvordan vi har det. Det påvirker hvordan vi tenker. Når jeg har mer positive følelser, da er det mer åpen for verden. Er du redd, så klarer du ikke å ta inn så mange inntrykk. Så viser hennes forskning, barn lærer jo bedre når de er i positive omgivelser. De tar inn flere inntrykk, de eksperimenterer mer, de skaper seg flere handlinger, de får flere venner. Når de er i miljøet preget av positive opplevelser. Så anerkjennende kommunikasjon da, det at du har voksne i barnas miljø, som har genuin tro på dem, som lytter til alt som er bra, som har håp, som utforsker, er med på å utløse ressurser på livsmestring, viser forskningen til Barbara Fredriksson. Så sier hun, forskningen viser, det er ikke bare sånn at det skaper gode følelser her og nå, det bidrar til å sette i gang prosesser som skaper optimal fungering over tid.
så er det veldig mye interessant forskning som viser nå. Det ser ut til å være en veldig stor sammenheng mellom måten kommunikasjon på er det daglig, hva vi snakker om, hvordan vi snakker, og evnen til å ha det bra for langt sikt. Så en av de viktige grepene vi kan ta kontroll over i hverdagen til liv, er å endre kommunikasjon. Ved å snakke på en annen måte. Ved å spørre noen andre spørsmål. Ved å gi oppmerksomhet til andre ting. Satt i system over tid. Endre livsbetingelsene for barn. Sette i gang oppadgående spiraler. Tyder denne forskningen på. Og det gjør det oppløftende. Medvirkningen er en mekanisme som skjer i den type samtale. Da. Nå var det stilt her. Da må vi ta en pause.